Lea, er det din bag under der? Hm? Kan jeg låne den? Kan du komme frem, mann? Se her. Jeg skal ikke jeg si alt det hun har oppi her, altså, men... Hvis man hadde gått ned på Kiwi, og så fulgt denne her baggen med den beste maten som man kunne få på den søndagsåpne butikken, tror dere det hadde blitt mat nok til alle som er her inne da? Tror dere alle hadde blitt mette? Nei. Og det vet jeg veldig godt, fordi på fredag så skulle jeg kjøpe inn til taco, for jeg tror kanskje det var litt færre enn de som er her nå. Vet du hvor mange poser vi hadde? 4 bæreposer fra Rema 1000. Og dette jo bare en. Og så hadde vi spiste ikke opp alt, så vi hadde en liten pose igjen, men vi brukte mer enn 3 poser på over 40 stykker når vi skulle ha taco. Og en gang så kom det masse folk på møte til Jesus. Det var ikke bare dobbelt så mange som her. Det var ikke bare dobbelt så mange. Og det var ikke 10 ganger mer, men det var 100 ganger mer enn det som er her nå. Og disiplene som tenkte, oi, nå, tenk nå etter møten når vi skal spise ned i kjelleren. Nei, de var ikke i et hus, de var ute på en stor mark. Tenkte de, hvordan skal vi få mat til alle disse? Og da var det en av disiplene som kom med en pose, sånn som, det var et barn der som hadde tatt med en pose, akkurat sånn som Lea. Og dere vet sikkert hva som var oppe i posen. Husker dere det? Loff og fisk. Ja. Ja, eller var det 2 fisk og 5 brød? Tror jeg det var. Men det er forskjellige sånne... En gang Jesus metter 3000, og en gang han metter 5000. Så det viktigste er ikke at det nøyaktig hvor mange brød og fisker det var. Det viktige var at det fikk plass i en liten pose. Og det viktige var at Jesus begynte å dra opp fra den posen. Det var ikke det han begynte med. Jeg sa feil. Først så han opp, og så sa han, Far, takk. Du har skapt det som oppi her. Og du har ikke sluttet å skape, så nå begynner festen. Det var det Jesus sa, cirka. Og så begynte han å dra opp og fylle oppi. Og dere vet hvordan det gikk. Trenger ikke bruke mye tid på å høre hvordan det gikk. Hva var det som skjedde? Var det noen som sa, åh, jeg så sulten etter dette møtet, jeg må gå på McDonald's og spise. Det var masse, det bare fortsatte å komme og komme. Sånn at Adrian ble mett, og Tommy ble mett, og Knut ble mett, og Tabita ble mett, og alle ble mette. 5000 ble mette. Det tror jeg også. For det var 5000 menn, og det var helt sikkert mange kvinner og barn der også. Så jeg er helt enig med det. Og hvis det var 10000, så var det ikke bare 100 ganger mer enn det der her, kanskje nesten 200 ganger, i hvert fall 150 ganger mer enn det som er her nå. Ut fra en liten pose. Og det var det som jeg har fortalt dere nå, det var det som skjedde før Jesus holdt den talen som vi skal høre om i dag. Helt riktig. Det er bra. Er det noen andre som har hørt den historien før? Jonathan sier at han har hørt masse om Jesus. William. Ja, men du har også hørt masse om Jesus. Har du ikke det? Ja, det er bra. Tenk så heldig vi er som har hørt masse om Jesus. Da skal vi høre mange... Jesus sa mange ganger hva han er. Han sa, jeg er...
Og så sa han forskjellige ting. Syv forskjellige ting, sa han, som han er. Og det, når vi hører, og det som han sa i talen sin etter han tok fram masse brød av sekken, hva tror dere det var? Jeg er... Det sa han ikke. Skaper. Det ligner litt på det, Benjamin. Jeg er tro. Nei, det tror ikke han sa det. Men det som jeg tenker på at han sa aller først, det var Jeg er livets rundstykke. Nei, hva tror dere han sa? Jeg er livets brød, sa han. Og det brødet, det kommer ned ifra himmelen. Så det brødet kommer fra det beste bakeriet på jorden. Nei, i universet. Og Jesus, han gir oss, han stiller en sult i oss som, nå må dere sitte fint. Jesus stiller en sult i oss som vi først egentlig ikke engang forstår at vi har. Men den største sulten som vi har som mennesker, det er også å få lov til å kjenne at vi elsker av han som har skapt oss. Å få elske han tilbake og være i en relasjon til han. Og der er Jesus. Jesus er den som gir, som frelser oss til det. Nå skal vi snakke om en historie til. Kan dere følge med? Se på meg. Nå skal vi høre om et brød. Et brød som bare var i en drøm. Er det noen som har hørt om en mann som heter Gideon? Når Gideon var ungdom, da bodde han i Israels land. Og det var, han levde for kanskje 3500 år siden. Og så når Gideon og vennene hans hadde... De kunne ikke gå på Kiwi og kjøpe brød. Er det noen som vet hva de måtte gjøre for å få brød? Når det var vår, så måtte de plante frøene i jorden. Og så måtte de passe på at det fikk nok vann gjennom hele sommeren, og de måtte luke og så videre. Og så til høsten, så høstet de inn kornet, og så behandlet de det og malte det. Og så fikk de mel, og så kunne de lage brød. Det var kort versjon. Men vet du hva? Gideon og de hadde noen fiender. Og de kom akkurat når, rett før de skulle høste inn kornet, som de hadde jobbet med hele sommeren. Da kom fienden og tok det. Så mange vintrer så var Gideon veldig sulten fordi de hadde ikke nok mat. Og en dag så viste Gud Gideon at det er du som skal gjøre noe med dette. Det er du som må redde folket ditt. Og da var det at Gideon prøvde å samle massevis av soldater. Vet dere hvor mange soldater han klarte å samle? Du er inne på noe. Men først så fikk han samlet over 30 000 soldater. Det er mye det. Det er mer soldater enn det Norge har klart til å
til å krige. Men så sa Gud, du har all for mange soldater. Så da måtte han si, du må si til alle soldatene at de som redde, de må få lov til å gå hjem. Vet dere hvor mange som dro? Veldig mange. Nei, ikke alle, nei. Det var 10.000 som tenkte at vi skal være modige. Men plutselig så hadde han mistet to av tre soldater. Men Gud tenkte fortsatt at det var all for mange soldater. Så da sa Gud at han skulle sende Gideon skulle sende soldatene ned til en elv, og så skulle han se på hvordan de drakk av elven. Til slutt så var det bare 300 soldater igjen. Derfor var du ikke så langt unna, Benjamin. 300 soldater igjen. Og nå skulle de kjempe mot en gigantisk hær. Og nå lurer dere på hvordan... Nå har du fortalt en lang historie, Konrad, men du sa jo at denne historien skulle handle om brød. Men det nå kommer brød. For Gideon, han sneik seg inn mot fiendehæren. Og han kom så nær at han kunne høre hva fienden snakket om. Og der var det to karer som satt og snakket. Og vet du hva han ene sa til den andre? Jo, i natt så hadde jeg en drøm. Og hvis du er å spionere på fienden, så er du veldig interessert i å høre. Snakker de kanskje om hvor mange soldater de har, hva slags våpen de har, hvilke planer de har til å angripe. Men hvis de begynner å snakke om hvilke drømmer de har hatt, da kan egentlig spionen slappe litt av, for det er ikke så viktig å høre på når de to fiendene snakker om hvilke drømmer de har hatt. Er dere ikke enige? Det er jo ikke så viktig. Men heldigvis så fortsatte Gideon å høre. Så hørte han, jo, hva drømmen handler om? Jo, drømmen var at det kom et brød som rullet inn i leiren. Og sånn at de tapte. Et så stort brød. Det må ha vært et brød som er mye større enn at det fikk plass i bagen til Lea. Ikke sant? Så når Jesus sa, «Jeg er livets brød», så var det helt sikkert noen av de som hørte, som tenkte, «Wow, er det et brød som Gud viste Gideon, som gir oss seier over fienden?» Og det er akkurat et brød Jesus er. Et brød som gir oss seier over fienden. Som gir oss, for eksempel, gir den oss mulighet til å være lydig. Er det noen som synes det er vanskelig å være lydig? Er det noen som synes det er vanskelig? Selv om vi har bestemt oss for at vi vil ikke kverulere med mamma og pappa, vi vil ikke lenger vente med å være lydig. Vi vil ikke være treige med å gjøre det som de ber oss om. Selv om vi har bestemt oss for det, så er det likevel vanskelig. Da er det viktig at vi hører en sånn stemme som forteller oss at det er et brød på vei, som er på vei, som ruller inn i den leiren, den delen av oss som er ulydig. Det er et brød på vei som frelser oss. Et sånt stort brød som bare ruller over fiendens soldater. Et sånt brød er Jesus inn i livene våre. Og så gir han, og så det brødet kan vi også spise av, slik at vi får krefter til alt det som er godt. Vi får krefter til å være takknemlig og lydig. Fremfor alt så er det brødet noe som gir oss evig liv.
Det ska vi voksne snakke mer om. Nå kan alle sette seg fint, folde hendene, lukke øynene. Nå spør du om det snart barnemøte, og det det. Himmelske far, med pris og lov ditt hellige navn, takk Jesus at du kom til jorden, at du er livets brød. Og vi ønsker ikke bare å søke den maten som forgår, men vi ønsker å spise det som blir til evig tid, slik at vi kan det i oss som skal være i all evighet kan få vokse og modnes og bli til din ære. Velsign barna. Må du takke at den guttens eller jentes sekk med to fisker og fem brød, det ble til så rik velsignelse. Hjelp oss å gi det lille som vi har til deg, slik at vårt liv kan bli til velsignelse for mange mennesker. Ber i Jesu navn. Amen. Da kan dere følge Ruben og Tuva ut. Ja, Guds fred. Vi begynte i desember på å se på talene som Jesus holdt i Johannes evangelium, eller si det mer presist, de talene som Johannes refererte i sitt evangelium av Jesus, og vi begynte i Johannes 5, og så på det som Jesus sa om seg selv der. Og i dag vil jeg fortsette i Johannes 6. Og foranledningen til talen det som vi har sett litt på med barna, at Jesus da mette 5000, og det ble 12 kurver til over. Og vers 14, da folket så det tegnet Jesus hadde gjort, sa de, dette må være profeten som skal komme til verden. Jesus forsto at de ville komme og tvinge ham med seg for å gjøre ham til konge. Derfor trakk han seg bort igjen og gikk opp i fjellet, han alene. Og hvis vi tenker helt rent økonomisk på det, hvis man har mettet 10.000 personer med en god fiskemiddag, så det enormt mye verd. Jeg slo opp på fiskerestaurant Drammen i morges, og det var ingen menyer under 300 kroner på fisk på den skutebrygga, var det vel, som var den eneste fiskerestauranten som kom opp fra Drammen. I hvert fall med et veldig enkelt og rask søk. Så 10.000 ganger 300. Er noen som tar den i farten? Der har du 3 millioner på en ettermiddagsarbeid for 13 personer. Hvis 13 personer i løpet av en ettermiddag kan skape verdi, altså Jesus og disiplene, for 3 millioner, da har du en god forretningsidé. Da har du noe, et selskap som du vil kjøpe aksjer i. Og det var det menneskene var interessert i. Og det var det Jesus merket så veldig tydelig. Derfor trakk han seg unna, og derfor så begynner han talen sin i vers 25. Vi hopper over det at han gikk på vannet, men så det der dagen etterpå, når de fant han, de som hadde blitt mette dagen før, vers 25, da de fant han på den siden av sjøen, sa de til ham, «Rabbi, når kom du hit?» For de hadde følt så nøye med på han at de visste at han hadde ikke tatt båt over vannet. De hadde sett disiplene forlate østsiden av Genesaretsjøen for å dra til den nordvestre delen der Kapernaum ligger, men Jesus var så viktig for dem. De visste at han hadde skapt verdier for 2-3 millioner kroner, at de måtte, i løpet av en halvtime, så de måtte følge han. Og så svarte han de. Han gikk rett
inn i kjernen av hva som drev de til han. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, dere leter ikke etter meg fordi dere har sett tegn, men fordi dere spiste av brødene og ble mette. Så Jesus lot seg ikke imponere av at de var så interessert i å henge rundt han og høre på han. Så han sa til de heller, vers 27, arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som består og gir evig liv. Den som menneskesønnen vil gi dere, for på ham har far Gud selv satt sitt seil. Og så fortsetter dette ikke som en enetale fra Jesus, men som en tale der gang på gang så lot han seg avbryte, uten at han sa bare, vent nå litt, la meg fullføre denne argumentasjonsrekken. Men igjen og igjen så tok han imot spørsmål fra folkene som hørte på ham. Og det er en veldig fin ting. Så det håper jeg virkelig at vi kan vokse i denne menigheten. At vi som taler er flinke, taler på en sånn måte, aller helst at det provoserer frem spørsmål, og at vi som sitter og hører, at vi er så frimodige, at vi rekker opp en hånd og stiller det spørsmålet. Det er ikke meningen at det bare skal være enveis kommunikasjon. Det er klart at det er i gruppesamtaler og spesielle møter, så er det jo enda mer tilrettelagt for spørsmål og dialog, men det skal ikke være sånn at det er stengt for spørsmål i en vanlig gudstjeneste eller møte. Så, og den første innvendingen de hadde da, vers 28, hvilke gjerninger er det da Gud vil vi skal gjøre? Hvis, altså, Jesus, du må jo forstå at nå gjør vi det rette, sier de. Når vi har sett at du har kapasitet til å mette 5000 mennesker, så må du jo forstå at vi gjør det rette hvis vi vil være med i støtteapparatet ditt. Men Jesus svarte, dette er den gjerning Gud vil dere skal gjøre, kolon. Og da forventer de sikkert at, ja, jeg skal få være den som vasker kurven og klargjør de til neste gang det skal deles ut mat. Eller de forventer at, ja, jeg skal få være den som går ut til de andre byene for å fortelle at det blir matservering klokken 8 og klokken 12 og klokken 16 neste dag. De hadde sikkert så mange forventninger om hva var den gjerningen som Gud ville at de skulle gjøre. Men så svarte Jesus, tro på ham som Gud har sendt. Ha tillit til meg, sier Jesus. Det er det dere vil. Det er det jeg vil at dere skal gjøre. Ha den samme tilliten, den forventningen om å få noe, eller at jeg er den rette for dere, som dere har nå. Den samme forventningen skal dere ha til meg og den tilliten når jeg henger på korset. Når jeg er i Getsemane og svetten faller av meg som blodstråper. Når jeg er foran det høye råd og blir fordømt som blasfemi, så har fortsatt tillit til meg. Det er det som er Guds gjerning. Ikke å spre mat, ikke å organisere alt det som de så for seg med den maten som forgår. Og så kom den andre innvendingen. Hvilke tegn gjør du så vi kan se det og tro på deg? Hva vil du gjøre? Plutselig hadde de glemt det enorme tegnet som de nettopp hadde opplevd. For de hadde en innvending. Våre fedre spiste manna i ørkenen, slik det står skrevet, brød fra himmelen
ga han dem å spise. Så de leite tilbake i hukommelsen og tenkte at ja, dette, noe lignende har jo Israels folk opplevd før. Har du noen andre tegn? Vers 32. Jesus svarte, sannelig, sannelig, jeg sier dere, Moses ga dere ikke brød fra himmelen. Det er min far som gir dere det sanne brødet fra himmelen. Guds brød er det brødet som kommer ned fra himmelen og gir verden liv. Da sa de til ham, Herre, gi oss alltid dette brødet. Jesus svarte, «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste.» Så her har vi det. «Jeg er livets brød.» Og det var, Jesus hadde syv sånne uttrykk som han sa, som alle referert i Johannes evangelium. «Jeg er brød fra himmelen.» Jeg er verdens lys, jeg er oppstandelsen og livet, jeg er døren, jeg er den gode hyrde, jeg er veien, sannheten og livet, jeg er det sanne vintreet. Så det som kanskje var mest sjokkerende for jødene av de setningene, det var de to første ordene. Ikke jeg er veien, sannheten og livet, men at Jesus sa jeg er. For det var Guds navn, ikke sant? Gang på gang på gang så får Johannes fram at Jesus var ikke bare et menneske. Husk at Johannes skrev dette kanskje 50-60 år etter at Jesus hadde dødd. Og da var det allerede folk som tenkte at hvem var Jesus? Jo, han var guddommelig og menneskelig, men kanskje han var litt mer guddommelig enn menneskelig. Og så var det andre som mente at han var mer menneskelig enn guddommelig. Og noen tenkte at Jesus var delvis guddommelig og delvis menneskelig. Men det som Johannes vil vise oss, det var at Jesus var fullt ut menneske og fullt ut Gud. Og derfor har han også tatt med syv mirakler som viser Jesu guddommelige kraft, vann til vin, hvordan Jesus kunne han helbrede offiserens sønn på mange kilometers avstand uten å legge hånd på han. Han helbredet en mann som hadde vært syk i 38 år. Han ga mat til 5000, slik som vi har sett. Han gikk på vannet, slik som også står i kapittel 6. Han ga synet til en mann som var født blind. Og han vekket Lazarus opp fra de døde. Ikke at han hadde vært død i noen timer, men hadde vært død i 4 døgn. Og så ropte han, Lazarus, kom ut. Alt dette viser hvordan Jesus var guddommelig. Og Johannes har også inkludert syv vitnesbyrd om Jesu guddommelighet, både fra Johannes døperen, Nathanael, Peter, Martha, Thomas, Johannes disippelen og Jesus selv. Tenk på hvor radikalt dette tenk hvis du hørte det for første gang. Tenk hvis du sto der blant jødene og hørte det for første gang. En mann sier, jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste. Hvis du ikke visste at Jesus kom til å dø på korset og bli og på det måte grunnlegge en religion som skulle få milliarder av etterfølgere, da ville du lett ha tenkt at Denne mannen, han må jo legges inn på sykehus. Han er jo helt forskrudd. Men Jesu ord har altså vist seg å være sannhet.
tvers igjennom. Og millioner av mennesker har fått erfare det at når vi kommer, den som kommer til han skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste. Og det var en veldig... det er en veldig jødisk tanke, det at Gud viser seg på ett spesielt sted til en spesiell tid. Mens de greske filosofene, og også i dag, de som søker filosofi og andre religioner, de tenker på at Gud viser seg i det som alltid er synlig, og overalt. Så de leter etter noe om Gud som har vært synlig til alle tider, og som gjelder over hele universet, eller i det minste på hele jorden. Og derfor så tar de feil. Fordi Gud, den jødiske tanken, det var at sannheten, det guddommelige, det kommer til uttrykk på ett sted til en spesiell tid. For eksempel så du har særskilte hellige tider, den syvende dagen i uken, den syvende måneden i året, det syvende året og jubelåret. Noen tider som er mer hellige enn andre. Og så noen mennesker er utvalgt av Gud på en særskilt måte. Israels barn. Men blant dem igjen så var Levi stamme utvalgt til å gjøre spesiell tjeneste for Gud. Og blant Levi stamme så var presteetten utvalgt til å gjøre en enda mer hellig og særskilt oppgave. Og også geografisk så viser Gud at han har særskilt omsorg for landområdet Israel. Men i landområdet Israel så er ikke alle byene heller like. Jerusalem har en spesiell betydning. Og av alle de åsene og smådalene som utgjør Jerusalem, så er det en fjelltopp som er særskilt betydningsfull. Tempelet. Men det er ikke hver kvadratmeter av tempelet som er viktigst. Det er det aller helligste. Og i det aller helligste så er det en ark, som til slutt er bare et par kvadratkilometer, der Gud har fokusert sitt øye og sin tilstedeværelse. Og det Jesus sier nå, det er egentlig at jeg i kroppen min, og det som han sier videre i hele denne talen, jeg er viktigere enn Levi, jeg er viktigere enn prestene. Jeg er viktigere enn alle høytidene. Jeg er viktigere enn Pax-arken. Jeg er livets brød. Jeg er den som kommer ned. Vi kommer, for eksempel vers 50, det brød som kommer ned fra himmelen, er slik at den som spiser av det ikke dør. Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Den som spiser av dette brødet skal leve til evig tid, og det brødet jeg vil gi er min kropp, som jeg gir til liv for verden. Så vi forstår at det er et ekstremt unikt det er en ekstremt unik påstand som han har om seg selv. Hans kropp betyr, bokstavelig talt, all verden. Vers 36, kan vi hoppe tilbake dit. Nei, unnskyld, når vi skal hoppe, så skal vi først hoppe litt tilbake i vers 27. Der leste vi at det var noe som vi hoppet litt for raskt forbi. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som består og gir evig liv, den som menneskesønnen vil gi dere. For på ham har far Gud selv satt sitt seil. Antageligvis så
Jeg vet ikke hva Johannes først forsto når han hørte det, men når han siterte det 60 år senere, så er jeg veldig sikker på hvor han tok det med, fordi at han forsto at det var en profeti om at Jesus skulle dø som et offerlam. Fordi når egypterne de offret kalver til en gud de hadde som het Apis, og de kalvene, jeg tror det måtte være, hvert hår på kalven måtte være hvitt. Så kalvene ble undersøkt enormt nøye. Finnes det noen hår som ikke er hvite på kalven? Og den sto, og de snudde den om, sjekket hver del av kroppen, de sjekket halen, og til slutt så dro de til og med ut tunga for å se om det var noe feil på kalven der. Men når de fant en kalv som var helt uten flekk eller lyte, da tok de og festet et merke på hårene til kalven. Og så satte de et seil på. Og den kalven kunne, det er ikke sikkert de hadde bruk for å slakte den kalven den uka, og kanskje ikke den måneden, men alle visste da at den kalven, den har blitt satt et seil på til å bli et offerlam. Og det er det Jesus sier her, at han skal gå den samme veien, og han var merket av Gud som et fullkomment offer. Da går vi til 36. Men jeg har sagt dere, enda dere har sett meg, tror dere ikke. Alle de som far gir meg, kommer til meg. Og den som kommer til meg, vil jeg aldri støte bort. Se på den første delen av det verset. Alle de som far gir meg, kommer til meg. Så hvis du har kommet til Jesus, så er det fordi at far har gitt deg til ham. Tenk for en trygghet det er. Så for mennesker og alt for lett for oss selv, så ser det ut som at ja, jeg kom til Jesus fordi at jeg vokste opp i en kristen familie. Eller jeg kom til Jesus fordi at jeg var på den og den konferansen og rakk opp en hånd, eller bestemte meg for å ta imot. Eller jeg kom til Jesus fordi at jeg opplevde det og det, den krisen i livet mitt. Og så begynte jeg å lese i Bibelen og gå på og få kristne venner og så videre. Sånne forklaringer har vi så ofte på hvorfor vi har kommet til Jesus. Men her står forklaringen. De som har kommet til Jesus, de har kommet fordi at far har gitt oss til han. Og når vi ser det, så gir det oss en enorm hvile og takknemlighet. Alle de som far gir meg, kommer til meg, og den som kommer til meg, vil jeg aldri støte bort. Takk og lov. Vers 38, for jeg har ikke kommet ned fra himmelen for å gjøre det jeg selv vil, men det han vil, han som har sendt meg. Og det han vil, han som har sendt meg, er at jeg ikke skal miste noen av alle dem han har gitt meg, men reise dem opp på den siste dag. For dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv, og jeg skal reise ham opp på den siste dag. Jeg skulle ønske at jeg kunne forklare alt dette slik som Jesus vil. Men jeg tror at den hellige ånden vil forklare det i våre hjerter. Men det kan lett være at vi har den samme reaksjonen som jødene hadde her. Det står at jødene murret mot ham. For noe som lett får oss til å murre, det er når vi forstår at andres vilje er bedre for oss enn vår egen. Har du merket det at det
Det lett skape litt møring. Hvis du plutselig oppdager at kona di sin vilje egentlig mye bedre enn den viljen du selv satt med, så blir det lett litt møring i oss. Og her har Jesus nettopp sagt at jeg har kommet til jorden ikke for å gjøre min egen vilje, men for å gjøre fars vilje. Og når de da forstod at hei, hvis vi skal være på Jesus sitt lag, så det det som gjelder for oss også. Hvis vi skal være på Jesus sitt lag, så dreier det seg ikke bare om å sitte og få delt ut masse mat som blir overnaturlig tilberedt for oss. Men det handler om å gjøre fars vilje. Det handler om å ikke begjære sin nestes esel eller eiendom eller kone eller noe som tilhører de neste til. Det dreier seg om å ikke lyve. Det dreier seg om å ikke slå ihjel. Det dreier seg om å ikke bryte ekteskapet. Det dreier seg om alt det som disse jødiske tilhørende forsto var Guds vilje. Så det er ikke rart at noen av dem murrer. Og så fant de da en teologisk forklaring på det. De sa da, jeg er brød som er... De murret mot ham fordi han sa, jeg er brød som er kommet ned fra himmelen. Og så kom forakten. Er ikke dette Jesus, Josefs sønn? Vi kjenner jo både faren og moren hans. Hvorfor kan han da si at han er kommet ned ifra himmelen? Det er en typisk unnskyldning. Når Gud vil tale til oss, så finner vi noe feil med den som bærer budskapet. Og det begynner med oss helt fra med små barn, kan det begynne, sant? Til at vi begynner å finne feil med søndagsskolelærerne våre. Når de vil tale Guds ord til oss, eller det begynner jo enda kanskje tidligere, når vi ser feil i foreldrene våre, sant? Når foreldrene våre kommer med sannhet, og så, ja, men pappa, du gjør ikke alltid sånn. Og med Jesus så var det vanskelig å finne noen sånn, mot Jesus var det umulig å finne noen moralske feil. Så de gikk på, de handlet om å dra bildet av han ned til det hverdagslige. Hvem er han? Dette er jo, hvorfor skal vi høre på han? Vi kjenner jo, vi vet jo hvordan søskene hans oppfører seg. Vers 43. Jesus svarte, hold opp med denne myrringen. Ingen kan komme til meg uten at far som har sendt meg drar ham, og jeg skal reise ham opp på den siste dag. For hver gang de har en klage, så sier han bare noe hakket enda mer provokativt. Så nå klager de på at han sa at han er brød som har kommet ned fra himmelen, og da svarer han med å si at det er jeg som skal reise dere opp på den siste dag. Jødene trodde at de som levde rettferdig skulle bli oppreist på den siste dag. Men nå sier Jesus, det er jeg som skal gjøre det. Vers 45. Det står skrevet hos profetene, alle skal være opplært av Gud, den som hører på far og lærer av ham, kommer til meg, men ingen har sett min far, bare han som er fra Gud, har sett far. Så det er enda mer provokativt. Han sier, jeg har sett Gud. Vers 47. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som tror har evig liv. Jeg er livets brød. Fedrene deres spiste manna i ørkenen, men de døde. Manna, husker dere, det lå på marken.
om morgenen, 6 dager i uken, gjennom 40 eller 38 år, når de var i ørkenen. Og av det kunne de bare gå og plukke det som de trengte for å lage små kaker eller brød. 38 år, 6 dager i uken. Og kanskje det aller største under var jo at det syvende dagen kom det ikke noe. Men det var nok det som de plukket den 6. dagen til at de skulle fortsette å være mette. Men Jesus sier, ja, det var jo fint at de opplevde det, men selv om de spiste det i 38 år, så døde de. Vers 50, det brød som kommer ned fra himmelen er slik at den som spiser av det ikke dør. Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Den som spiser av dette brødet skal leve til evig tid. Og det brød jeg vil gi er min kropp, som jeg gir til liv for verden. Nå ble det en strid mellom jødene, og de sa, hvordan kan han gi oss sin kropp å spise? Jesus sa da til dem, sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis dere ikke spiser menneskesønnens kropp og drikker hans blod, har dere ikke livet i dere. Men den som spiser min kropp og drikker mitt blod, har evig liv, og jeg skal reise ham opp på den siste dag. For min kropp er sann mat, og mitt blod er sann drikke. Den som spiser min kropp og drikker mitt blod, blir i meg, og jeg i ham. Slik den levende far har sendt meg, og jeg lever ved ham, slik skal også den som spiser meg leve ved meg. Dette er det brød som er kommet ned fra himmelen, ikke det som fedrene spiste, de som døde. Den som spiser dette brødet skal leve i all evighet. Dette sa han da han underviste folket i synagogen i Kapernaum. Så dette er da den andre offentlige talen som Jesus holdt, og det er derfor vi ser på han. Men disse siste versene høres jo veldig spesielle ut. Det betyr det at Jesus oppfordrer til kannibalisme? Nei, det gjør ikke det. Han sier det, han gjentar egentlig det samme igjen og igjen, men den som spiser min kropp og drikker mitt blod har evig liv. Ingen har fått evig liv ved fysisk å ta biter av Jesu kropp, eller fysisk å drikke hans blod. Han snakker i en billedform av å ta næring fra han, og bygge livet sitt på han, og ha tillit til han i alle ting, slik som han har snakket om tidligere. Jeg skal prøve å oversette en forklaring fra engelsk der på vers 54. Ved den enkle meningen av dette avsnittet er at ved hans blodige død, hans kropp og hans blod offret for syndens skyld, så ville han bringe tilgivelse og liv for menneskene. Og de som fikk ta del i den tilgivelsen og det livet, eller hadde en interesse i det, de skulle få evig liv. Han bruker bildet med å spise og drikke, fordi det var mat og drikke som samtalen hadde dreid seg om. Og dagen før hadde de spist og drukket. Og fordi jødene var stolte av det faktum at deres forfedre hadde spist manna. Og fordi han hadde sagt at han var livets brød, så var det naturlig og enkelt, spesielt med det språket de brukte, å fortsette bildet. Og si at, ja, jeg er livets brød, men det hjelper ikke, det brødet hjelper ikke dere hvis dere ikke logger inn i det. Hvis dere ikke tar biter av det,
da kan det bli til nytte for dere. Hvis dere ikke kommer nær meg og får meg på innsiden, så får dere ikke smake på det livet og den frelsen som jeg har. Det er det egentlig Jesus sier. Dere må få meg på innsiden. Og så for Johannes, så var det veldig tydelig mange år senere at måten Jesus kom på innsiden av menneskene, det var ved at de ble fylt med den hellige ånd. Og gjennom det så ble Guds kjærlighet utøst i våre hjerter, skriver Paulus. Og det å spise og drikke blant jødene var også et uttrykk for at man delte noe, eller at man tok del i at man viste at man var venner. Så det Jesus inviterer oss til, det er å være vennene hans på en så intim måte at han er både på innsiden og utsiden av oss. Og så er det noen tror jo at det som Jesus sier her, det peker frem på, mot brødsbrytelsen. Og noen tror om brødsbrytelsen at det er, de mener at når man spiser av brød, spiser man fysisk Jesu kropp, eller man spiser, at vinen blir til Jesu blod på en slags overnaturlig måte. Der er det en også en bibelkommentator som jeg tror levde på 1800-tallet som skriver at dette kan ikke bli forstått som at det peker frem mot brødsbrytelsen, fordi så gir han tre grunner. For det første at den kom jo et år senere på den siste påskemåltidet. Og for det andre så kan man ikke si at det er de som aldri har tatt brødsbrytelse vil gå fortapt til evig tid. Og for det tredje så kan man ikke si at alle de som har tatt brødsbrytelse vil leve evig. Tvert imot påpeker han da at Paulus i Korinterbrevet sier at mange av dem forgår eller blir fortapt fordi at de ikke fordi de tok brødsbrytelsen på en uverdig måte. Så hvordan reagerte de? Vers 60. Mange av disiplene han sa da de hørte det: dette er harde ord. Hvem kan høre på slikt? Jesus visste med seg selv at disiplene hans murret på grunn av dette, og han sa: gjør dette at dere faller fra. Så da hadde han snakket til en større forsamling, og det var mye uro etter møtet. Folk snakket sikkert i krokene om hva slags gærning dette var. Og så spurte han sine nærmeste: hva tenker dere? Vil dere også ta avstand fra dette? Gjør dette at dere faller fra. Hva så når dere ser menneskesønnen stige opp dit hvor han var før? Så hvis du synes at det som du har sett og hørt i dag er merkelig, så må du være forberedt på at det kommer enda mer merkelige ting, sier Jesus. Det er ånden som gjør levende. Her ser du at Jesus begynner å forklare allerede det som jeg nevnte, at det er den hellige ånd som kommuniserer til oss Jesu liv. Kjøtt og blod duger ikke. De ordene jeg har talt til dere er ånd og liv, men det er noen av dere som ikke tror. For Jesus visste fra første stund hvem som ikke trodde og hvem som skulle forråde ham, og han la til: derfor sa jeg til dere, ingen kan komme til meg
uten at det ble gitt ham av min far. Etter dette trakk mange av disiplene seg unna, og gikk ikke lenger omkring sammen med ham. Da spurte Jesus de 12, «Vil også dere gå bort?» Simon Peter svarte, «Herre, hvem skal vi gå til? Du har det evige livs ord, og vi tror og vet at du er Guds hellige.» Da sa Jesus til dem, «Har jeg ikke utvalgt dere 12, og en av dere er en djevel?» Han sa dette om Judas, sønn av Simon Iskariot, for han skulle forråde Jesus, og han var en av de 12. Så vi har lest og hørt merkelige ting i dag. Og det er noen ting som kan være vanskelig å forstå. Men Jesus spør også oss, når du hører og ser ting som jeg gjør som du ikke forstår, betyr det at du vil ta avstand fra meg, eller vil du fortsette å være i nærheten av meg? Og da gjelder det at vi har den samme bekjennelsen som Peter hadde. Jeg har ikke noe annet alternativ enn deg. Du har det evige livs ord. Og jeg tror og vet at du er Guds hellige. Det er min bønn at det kan være bekjennelsen for oss alle. Og Peter, han forstod helt sikkert ikke alt hva det som Jesus hadde sagt, men han hadde fått tak i det viktigste, og det som Jesus hadde sagt var den gjerning som Gud ville at de skulle gjøre, og det var å tro på ham som Gud har sendt. Himmelske Far, vi takker deg for at vi har ditt ord. Takk at Johannes refererte denne talen, denne utvekslingen mellom Jesus og jødene i Kapernaum. Og vi vil si med Peter at du er Guds hellige. Vi vil omvende oss fra å ha lave tanker om deg. Vi vil tenke sant om deg. Takk at du er livets brød. Og vi vil ta imot all den næring og hjelp og nåde som du har for oss. Derfor ber vi om at vi må få åpne våre hjerter, åpne våre tanker, kjære Gud. Hjelp oss til å ikke bare gå rundt i tankenes tomhet. Hjelp oss til ikke søke å bli mette og bli utørste andre steder, men at vi kan finne vår frelse og hvile og glede i deg. Takk at du, ditt livets brød, det ruller gjennom historien, og det skal en dag legge alle våre fiender jage alle våre fiender på flykt. Hjelp oss å gå ut i hverdagen med den samme profetiske forventning som Gideon og hans menn hadde når de sto overfor en overveldende fiende. Vi vil feste våre øyne på deg, Jesus. Takk at du kommer snart igjen. Sammen med alle dine hellige, takk at du vil reise oss opp på den siste dag. Amen.